Uten sammenligning kanskje, men på den andre side, den kan minne litt om en annen sang som heter Kino på Garten Olsen sitt album Due. Ja, ja. Kinosalen har da med andre ord vært kilde til inspirasjon for familien rundt Garten Olsen. Ja. Eller er jeg helt på jordet nå, Egil Hegerberg? Nei, du har helt rett. Det er kinoopplevelser. Nesten alle sangene fra Duplex handler om, egentlig. Vi skriver... Ja, det er en syv, eller med et mellom syv og syv og 30 sanger vi har skrevet som ikke tar utgangspunkt i kinoopplevelser. Men alle de andre tar utgangspunkt i gode opplevelser under film. Tenk på at man i kinomørket, kinosalens mørke, opplever så mye rart. Mye tanker som kommer inn i hodet. Og... Så går man ut og skriver man en låt. Ja. Eller syv. På kafé. Det er jo du som synger og er tekstforfatter på denne sangen. Ja. Aliens 2 er det. Ja, det stemmer. Det er jo en fiktiv titel egentlig. Morsomt med dette her, for at filmen, det er ikke en film som heter Aliens 2. Det er greit, så det blir kult. Det er prosjektet Lyd som fremførte denne sangen da, men i sentrum stod du, Egil Hegerberg. Ja, det er jeg klar over. Jeg er også kjent som. Lyd er et nytt prosjekt fra aksen rundt Gartner Lorsen, eller skal vi si aksen rundt Egilband eller Duplex eller... Ja. Vi er veldig, veldig nødig å bli assosiert med sånn som Bare Egilband. Det er, dette her er jo et helt nytt prosjekt og har ingenting med Bare Egilband å gjøre. Liksom. Det er... Veldig viktig for oss å ikke bli assosiert med Bare Egilband, og i hvert fall ikke med Gartner Lorsen og Hurra Torpedo. Vi har ikke lyst til å liksom, snylte på gamle suksesser. Dette her skal starte helt på scratch, og vi vil ikke at folk skal tenke på for eksempel Bare Egilband og Gartner Lorsen. Ja, Lorsen, ja. Ja. Det er lyd dette her, lyd. Ja, og lyd er det nye. Det er det nye, og det er et varig prosjekt. Bestående av deg da, Egil, Aslak Guttormsen og Lars Lønning. Vel møtt til dere alle tre. Takk skal du ha. Symbolsk nok, tre medlemmer og tre bokstaver i bandnavnet Lyd. Det er komisk altså. Jo, det er også tre sanger på denne sommersinglen Aliens 2. Og hvert medlem i trioen bidrar med hver sin sang. Treenighet. Det har jeg ikke tenkt på før. Nei, vi trodde egentlig at vi var syv. Og at det var syv sanger. Og det er jo 30 dager i denne måneden. Men så langt så virker det jo som det er full harmoni og meget demokratiske lyd. Forløpig så har vi jo ikke hatt tid til å krangle, ja. Nei. Vi er et veldig nytt band, da. Vi har startet jo bare for veldig kort tid siden. Så vi har forløpig så har vi bare levd på en sånn bølge av medgang og vellyst og glede. Vi har jo ikke kranglet enda, sier jeg. Nei, jeg ser hva du sier det. Jeg har ikke motsagt det, jeg. Dere er ikke godt rustet til motvind. Nei, vi har på oss shorts og lette t-skjorter. Nok en sketch? Ja. Neida, vi skal ikke bare la denne samtalen fly ut i flåste svar og viktig slenge. Nei, la oss ta dette her alvorlig. For lyd, jeg har hørt at lyd, disse tre bokstavene, står for noe. Er det riktig? Ja. Står for livsglede, ytringsfrihet og demokrati. Ja. Tre essensielle faktorer for å ha det godt her i livet, med andre ord. Ja. Dere har glemt en ting. Hva da? Kjærlighet. Ja, men... Klyd? Hva med klyd? Kjærligheten kommer under livsglede. Ja. Okay. Ingen livsglede uten kjærlighet. Ja. Og litt. Omvendt. Nei, ikke noe kjærlighet uten livsglede. Men ellers, Egil, føler du at du fikk sagt nok om sangen din, eller en stor? Jeg synes jeg fikk sagt... nok om den sangen, eller en stor. Det er en dype dimensjon, da. Jeg vil... Jeg vil jo ikke tre noen tolkninger ned over hodet på folk, så de får tenke selv om hva jeg egentlig mener med en sånn sang. Men jeg kan jo røpe så mye som at den handler om å dra på kino med en dame. Og, som du kjenner godt, eller som du er i ferd med å bli kjent med? Som jeg er i ferd med å bli kjent med, og så... Det sitter i rasvending? Slesk og grafse på henne. Er det gode vibber, eller? Mm. Livsglede. Ja, det er livsglede. Det er bra. Over til Aslak Guttormsen, som bidrar med sang nummer to. Skilles, heter det.
Er det en litt angrep på foreldregenerasjon, eller? Den, ja, som Egil sa nettopp, jeg vil jo ikke tolke sangen for våre lyttere, men den et angrep på foreldregenerasjonen. Og på foreldrene mine, de skilte seg jo når jeg var 7 år gammel, og det gjorde et sterkt inntrykk på meg. Og, da var det vel kanskje ikke så vanlig å skille seg, eller? Nei, og det klart det har preget meg. Altså, det nå 37? 37 år gammel er jeg, og det har preget meg kraftig under oppveksten. Men man skiller seg mer nå? Det gjør man, og det synes jeg dumt. Og det... Så du synes at moralen ligger på et lavt og bedagelig plan? Ja, det synes jeg. Hva kan man gjøre med det? Bidra med slike sanger som du gjør? Jeg tror vi må lave noen, man må grave i sin egen fortid, og så se hva, når var det best? Når var samfunnet best? Og det var best når det slett ikke var noen som giftet seg i det hele tatt. Det var bare de som var rike som hadde råd til å gifte seg. Da var det bedre. Det var Aslak Guttormsen sin sang Skilles, en av 3 sanger på den nye singlen til et nytt prosjekt kalt Lyd. Lyd. Dette da en forsmak, denne singlen altså, til høstens debutalbum for Lyd. Jeg vil tro at disse låtene jeg valgt ut for å være representativ for albumet. Det riktig, ja, det veldig riktig. Det albumet kommer til høsten. Og vi har startet vårt eget plattselskap på ordentlig denne gangen. Dette gitt ut på Duplex Records, den første utgivelsen Duplex Records, single med gruppa Lyd. Så Duplex forlag da ute med en underavdeling som gir ut plater da? Ja, eller omvendt. Eller omvendt. Eller omvendt, ja. At Duplex Records har en underavdeling. Tatt opp seg, igjen seg en underavdeling som eksisterte fra før, som heter da Duplex Forlag, som gir ut plater. Og hvem så... Duplex. Duplex en gjeng med unge idealistiske kunstnere som prøver å gjøre sitt beste for å fromme kunstens anseelse. Vi kan nevne postgirobygge. Vi kan nevne... Trangfødsel. Det vel 2 av de som vi... Ligger det midt mellom dem? Midt mellom postgirobygge og trangfødsel? Sånn som stavlig talt. Ja, vi ligger litt mer med Jokke Valentinerne, kanskje. Mm. På... Det ikke mulig å så legge noen sånn rette... Vi kan sette oss i båsen, nei, men det er rock, da. Ja. Og litt visesang, kanskje. Ja. Det mulig å sette i bås, altså. Helt ordinær rock. Mm. Med litt pop. Litt pop. Jeg vil også sette oss i en veldig snever bås, i hvert fall. Det måtte i tilfelle være... Over sommeren. Ja. Pop-rock. Gammelmannstekno. Ja, det også. Fortell oss mer om dette albumet, og hva skal det hete? Det skal hete Nå frityrstreker vi kålen. Nå en gang til, beklager. Nå frityrstreker vi kålen. Igjen. Mor. Det skal være. Nå må du sette på panna. Ja. Det tilbake til en litt sånn gammeldags plate. Vi skal prøve å ta utgangspunkt i ting som skjedde før krigen. For på den tiden så hadde de ikke pomfri, de hadde kålfri. De lavde av kål. Ja. Og det et temaalbum som utbyr seg i en liten, ikke nærmere navngitt bygd i Norge som heter Mandal. Ja. Ok, så den ikke fiktiv, denne byen? Nei, den ikke fiktiv. Hvorfor Mandal? For i Mandal så skjedde det mye før krigen. Mandal veldig representativ for Norge. Veldig representativ for... Ja. Det som har skjedd der. Så, hva har skjedd? Mandal vel et typisk eksempel på en norsk småby som akkurat sånn som Mandal. Mm. Mandal ble jo bombet veldig under krigen. En veldig fin film for de som liker den type filmer. Så måtte de bygge det opp igjen, og derfor så Mandal et fint eksempel på en norsk småby. Det er blitt et kultursentrum med denne småbrukerfestivalen i slutten av august, hvor det da kommer folk fra hele Telemark rundt der. Plogutstillingen. Så er det jo Kleklypemuseet, hvor det kommer folk fra flere 100 meter samfunns.
Neida. Hva vi snakker om nå forresten? Vi snakker om det albumet. Det musikalt sett. Vi kan da si litt om det musikalske. Det temaalbum musikalt sett også? Ja, det et temaalbum musikalt sett. Det et dobbeltalbum. Det kommer bare på vinyl. Et dobbeltalbum, sier du? Ja, dere har vært produktive i de siste tiden da. Ja, da. Vi har vært Hvor produktive. Mange sanger det? Det ni sanger. 27, ikke? 27 det vel, ja. Ja. Det ni på hver side. Av, av de tre første tiderne, og så det ingen på den siste. Det utbredt parkover også? Jep. Så det veldig, veldig spredning. Det sanger som oppe i 25 og 30 minutter, og sanger som nede i 6-7 sekunder. Det en slags opera, det da, den på 30 minutter? Nei, det instrumentalt. Men nå har vi har ikke spilt inn noe av dette her enda, og vi har jo heller ikke laget så mye av låtene. Nei. Men det sånn vi ser for oss at det blir. Ja. Det mer løst tenkt fra vår side nå, her og nå. Og det realistisk at dere får dette her ut til høsten. Skal ikke dere gjøre en del spilljobber rundt omkring? Jo, det blir en god del teater og performance også, som vi skal gjøre rundt omkring da. Taler og sånt skal vi prøve å få med på plata. Gamle bursdagstaler som en Egil holdt i bursdagen min, for eksempel. Den skal vi ha med. Litt forskjellig. Så da, det som vi må gjøre da, jo også vi må jo arrangere den rekonstruksjonen av den bursdagen, for vi hadde jo, det var jo lenge siden, vi hadde jo ikke opptaksutstyr. Så jeg må holde talen på dette, jeg skulle ikke en dritt av hva jeg snakket om. Hvem som er bursdagen neste gang, dere da? Det meg da. Lars, 9. juli. Eller 8 dager før deg, det.